Hei, jeg heter Morten Tungsvik. Nå skal vi lage en det som vi kaller for en koserett. Det er da min favorittfisk, det er makrell. Så vi skal panere med litt deilig tang fra Texlo. Og med en god hjemmelaget remoulade. Sånn, da begynner vi med panering. Da begynner vi med mel. Mel er da til for at egget skal holde seg bedre på. Rister det godt av. Gjerne smaksette melet litt med litt salt og pepper for å få litt smak på fisken. Så etter det har vært i mel og egg, så skal det opp i noe som heter panko. Det er da veldig bra til å panere med. Man kan også bruke grillermel, eller det beste er jo så har noe gammelt brød eller kavring eller noe sånt til å bruke. Oppi der har vi da blandet sammen med litt deilig tørket sukkertare fra Sotra. Sånn. Ta av litt av de resterende, så vi slipper å få sånn eggklumper. Og så er det bare til å krise litt, som alltid er gøy. Men da god og ferdig. Dekket ganske godt med både tang og panko. Så er den klar. Da skal vi lage en hjemmelaget remoulade. Da begynner vi med cirka lik del med seterrømme og majones. Da kan du da velge om du vil bruke hjemmelaget majones, som er ganske enkelt, eller om du vil bare bruke for eksempel min favoritt, som er Hellmanns. Det er kjempegodt. Så blander vi i en litt grann med grov sennep. Rører det godt sammen. Finkuttet sjalottløk. Så har vi finkuttet cornichons. Her går det fint an å bruke helt vanlige, enkle sylteagurker. Så har vi også litt finkuttet kapers. Kapas er litt salte, så da må du være forsiktig med saltmengden etterpå. Finkuttet persille og gressløk. Hele da smakes inn med også litt sitron. Så bare rører jeg det sammen til en ganske digg, god remoulade. Dette er ganske greit hvis du lager den et par timer på forhånd, sånn at alle smakene får sette seg veldig godt sammen. Det viktigste å gjøre når du lager mat er å smake på ting. Du trenger mer salt, eventuelt mer syre. Det gjorde denne. Litt mer salt, litt mer sitron. I og med at makrell er ganske feit fisk, så er det veldig greit å ha en skikkelig god, syrlig remoulade. Når oljen er god og varm, så drypper vi, gjør de rolig over. Trenger ca. 30 sekunder til et minutt. Når de har blitt gyll, crispy og sexy, så er det bare å ta de opp. Legger de på papir, så det renner av seg litt av det fettet. Da er nå alt klart. Nå legger jeg på tallerken. Jeg liker veldig godt å legge det i bunn. Så du får med på hver bit, så får du med litt deilig hjemmelaget remoulade. Prøv å bruke litt ekstra tang her. Pluss litt over. Litt søl.